Men det som skjedde på den høsten, det var jo det at vi var på foreldrekurs på Nedre Gausen. Og da husker jeg veldig godt at vi reiste nedover der, og at vi diskuterte i bilen og følte at dette var litt voldsomt. At dette var å skyte spurv med kanoner, for det var jo ikke noe gærent med ungen, han bare hørte litt dårlig. Så dette her er sikkert for foreldre hvor det er mye større problemer med barna deres, tenkte vi. Og så kom vi ned dit, og så var det veldig lærerikt, og da fikk vi en sånn ordentlig sånn bakoversveis.